Jeg har vært lærling cirka 1,5 år. De har vært flinke til å lære meg opp og hjelpe meg til å komme hit jeg i dag. Da. Og fortsetter å hjelpe meg med fagbrev. Og det er veldig koselig og hyggelig miljø her. Som lærling så har vi muligheten til å jobbe på andre plasser enn bare den plassen du er på. Det er jo lakkanlegg, og det er jo varmvals, og det er kaldvals. Masse forskjellige andre plasser som du kan prøve deg ut etterpå, jeg vet hvert. Når du først setter i gang med å begynne å jobbe her, og du skal utforske hvordan du skal kjøre kran og maskiner, og når du virkelig kommer i gang med det, da det begynner det å bli moro, når du skal lære nye ting hele tiden. Å utforske ting, det er veldig gøy, synes jeg da. Mitt navn er Ramesh Akhidar. Jeg kommer fra Afghanistan. Jeg kom til Norge for 5 år siden, og nå er jeg lenge. Det var veldig bra å ha fagbrev fra Hydro. Og alt mulighet du har i fremtiden, og fremtiden lyser for deg som lærling i Hydro. Jeg ble veldig godt mottatt. Alle skift, egentlig. Jeg hadde kjempekjekt fra dag 1. Vi har blitt kjempegode venner og hatt det utrolig gøy. Du blir veldig godt fylt opp, men mye hviler jo så klart på deg selv. Du har ansvar for at det du skal lære, at du spør og graver etter deg selv. Så det synes jeg er kjempegreit. Jeg liker godt den måten de holder på. Når du spør om faglige spørsmål, hvor du på en måte må klue seg litt i hodet selv, du ser det på dem at de synes det er veldig kjekt. Så til mer du spør, til kjekkere er det egentlig. Hvis du tenker på Hydro generelt, så tror jeg det er kjempegode muligheter for å få jobb. Du har trådstøperiet, du har pressbolt, du har elektrolysen, og så videre og så videre. Og fagbrevet som en får når den er ferdig, det er kjempebredt, så det passer til alle deg. Jeg tenker så lenge en er seg selv, og er interessert i jobben og interessert i å lære, så kommer du kjempelangt.